at Ragnar Ulstein, en kjent motstandsmann under krigen, ikke får utgitt en kronikk i Aftenposten, virker merkelig. I stedet er teksten tilgjengelig for lesning på dokument.no under titelen «Dårlig film, vekte væra». Jeg kan ikke bedømme etterretteligheten i Ulsteins påstander i artikkelen, for eksempel om koptikernes stilling i Egypt. Har Aftenposten refusert artikkelen fordi den inneholder forvrengte fakta? Eller er Aftenposten redd for å sette på trykk en tekst som har stor forståelse for at Innocence og Muslims ble laget? Jeg bare spør.